passende å feire fedrene enn akkurat nå. Skal vi ikke bare gjøre akkurat som vi pleier? Jo, kjør den opp! Hipp, hipp! Hurra! Hipp, hipp! Hurra! Hipp, hipp! Hurra! Gratulerer så mye med dagen, små og store. Dagen i dag er en historisk spesiell og annerledes dag. I stedet for at vi er ute og går i gatene og er sammen alle sammen, ønsker vi velkommen til digital feiring i år. En 17. mai-feiring hvor vi feirer sammen, men på litt en annen måte enn vi er vant til. På vegne av 17. mai-komiteen vil jeg takke alle som har snudd seg rundt for å være med og lage årets 17. mai-feiring. Tusen, tusen takk. Jeg håper dere koser dere etter beste evne alle sammen. Jeg håper dere spiser is og god mat, at dere flagger og går ut i hagen eller på balkongen og blir med å synge «Ja, vi elsker» sammen med resten av Norge klokka ett i dag. Men før det vil jeg introdusere årets 17. mai-taler, som er Kari Nessa Nordtun, ordfører i Stavanger. Gratulerer med dagen. Ordet er ditt. Tusen takk. Tusen takk, Cecilie. Kjære alle sammen. Kjære innbyggere i Stavanger. Kjære alle dere i de tusen hjem. Gratulerer så mye med dagen. Dette er en gledens dag, men også en historisk dag. Vårens vakreste feiring blir annerledes i år. For første gang siden 2. verdenskrig blir det ikke 17. mai-tog, folkefest og samling i skolegårdene våre. Likevel har vi mange muligheter til å kjenne på den gode 17. mai-dagsfølelsen. Den som gjør at hjertet vokser en størrelse under bunaden. Den som gjør at vi mister telling over hvor mange is ungene har spist. Og den som får oss å synke ned i sofaen når dagen er over og legger beina høyt. Og kjenner da på takknemligheten over å bo i et fritt land. Med rett til å tro og mene det vi vil, og rett til å være den vi vil. Kjære innbygger i Stavanger, vinteren og våren 2020 ble så veldig annerledes enn noen av oss kunne forestille oss. Etter at en pandemi satte livene våre i pause, har det lenge vært stille i gatene våre, tomt på skolene våre, og vi har kjent på en usikkerhet for fremtiden. Tiltakene som har vært iverksatt for å bekjempe viruset har krevd mye av oss alle. Og opplevelsen av å få friheten innskrenket er noe vi alle har kjent sterkt på. Derfor er det med ekstra stor glede vi hører korpsene våre spille i gatene våre i dag. Derfor er det med ekstra stor takknemlighet at vi samles i grupper for å feire nasjonaldagen. Og derfor er det med ekstra stor jubel i hjertet at vi kan heise flagget høyt, og kjenne at friheten som holder så høyt, den er fremdeles vår. På denne dagen så møtes vi for å feire folkesuvereniteten, maktfordelingsprinsippet, menneskerettighetene og tros- og livs- og ytringsfriheten. Det er de sentrale elementene i vår grunnlov. I dag så feirer vi at vi har fred i landet vårt. At det ikke er krig i gatene våre. Vi feirer at ungene våre får vokse opp i trygghet og i frihet. Vi feirer også i dag at vi er på vei tilbake til livet sånn som vi kjenner det. Og at den gode hverdagen igjen skal bli vår. Og kanskje så har følelsen av ufrihet og sårbarhet vi har fart den siste tiden og mynt oss om noe viktig, og fått oss til å se på det vi har med nye øyne. Så mens vi heiser vårt eget stolte flagg, så husker vi også på de som lever i ufrihet
og frykt. Uten et fellesskap som bærer dem, og et sikkerhetsnett som tar imot dem når krisen rammer. Vi husker også på følelsen av å ikke kunne være sammen, eller besøke de vi er så glad i. Og for oss mennesker er det noe naturstridig å ikke kunne klemme hverandre eller ta hverandre i hånda. Kjære gode innbygger på verdens fineste plass. Jeg har lyst til å si til dere alle at jeg er både imponert og stolt over hvordan vi, store og små, har møtt en situasjon som er så ny for oss alle. Og en spesiell takk til russen vår, som uten å nøle satte fellesskapet foran seg selv. Og for meg som ordfører er det både rørende og oppmuntrende å se at vi har makta noe av det aller viktigste i et samfunn, å dra lasset sammen. Noen har dratt tyngre i denne perioden. Vi har alle merket oss den sterke innsatsen til dere som utgjør velferdssamfunnets bærebjelke. Og vi har blitt minnet om hvor avhengige vi er av deres funksjoner i samfunnet. De som sitter i kassen på butikken, de lærerne til ungene våre, de som jobber i barnehage, renholderne, bøndene, politiet. Det er ikke de best betalte yrkene i samfunnet, men uten de så står vi maktesløse. Sykepleierne våre og helsevesenet vårt har stått i frontlinja gjennom denne krisen. Og for de som har helsepersonell i familien, er det kanskje en tom stol rundt bordet i dag, når familien samles for å feire nasjonaldagen. Pasienter og pårørende får en annerledes 17. mai-feiring i år. Og for de som er arbeidsledige, permittert eller har usikre tider på jobb, kan bekymringen gnage på gleden. Derfor er det ekstra viktig på en dag som dette at vi tar vare på hverandre der vi er, og at vi viser ekstra omtanke på en dag hvor verden rundt oss er kledd til fest. Vi kan ikke være alle sammen sammen. Ikke ennå. Og vi må fremdeles holde avstand. Men fellesskapet er likevel styrket denne våren 2020. Og den varmen jeg har sett i byen vår denne tiden gjør meg optimistiske. Senere i dag så skal vi ut alle på trappa, i hagen, gjennom vinduet eller balkongen og synge den fine nasjonalsangen vår sammen, hver for oss. Og minne hverandre på at vår felles frihet, friheten vi eier sammen som nasjon, den er det viktigste vi har. Kjære alle sammen, vi har ikke alltid fått lov til å feire denne dagen, så det skal vi gjøre i dag. Heise flagget med nytt håp, synge «Ja, vi elsker», og si til hverandre at alt blir bra. Og glede oss over det fine vi har i Norge og her i Stavanger. Jeg ønsker dere en god og annerledes 17. mai. Både fordi at den ikke var som den helt pleier å være, men også fordi den foregikk i en tid som sto i fellesskapets, forandringens og håpets tegn. Thank you.
Ja, det vi hørte her, det var Stavanger Symfoniorkester framføre Holbergsuite sats 1 av Edvard Grieg. Vi har kommet godt i gang, men vi har mye mer moro på menyen i denne festsendingen til Stavanger kommune. Ja, vi skal altså få innslag fra musikere, artister, dansere, forfattere og komikere. Akkurat som et aldri så lite folketog. Ja, vi starter like greit med å gå til 17. mai-festen i skolegården til Stavanger generelle barneskole. Skolen der alle kommer til kohort. Her vil rektoren snart klippe snora og åpne skolegårdsfesten med en tale. Vi setter bare direkte over til Stavanger generelle barneskole. Kjente så lenge jeg trenger.
finne gleden igjen. Må bare la det gå og tenke her. Det vil alltid være om regnbue og nå. For her jeg står er det vår. Jeg er funnet tilbake til meg. Det var bare du må ikke tro på i går. Det kan gå langsomt her. Og en dag så er du nærme. Og det er da du forstår. Må bare la det gå. Og tenke det vil han til en regnbue. Det vil man til en regnbue og nå. For her jeg står er det vår. Jeg er funnet tilbake til meg. Det som var igjen i meg. Jeg slår på taget. Ja, her jeg står er det vår. Jeg vil springe og si det til deg. Gratulerer med dagen. Jeg vet at for mange så er Folketoget den 17. mai den store høydepunktet. Men dessverre så er det ikke anledning i år. Så da har vi gjort det på vår måte. Håper det en god erstatning. Heia Viking! Viking!
Ja, her sitter vi og leser Tore Vitsari fra Smellbongbonger. Hør på denne her. Ja. To hester sto i en fryseboks. Ikke spør meg hvor de sto i en fryseboks, men der sto de nå. Plutselig sa den ene hesten til den andre. For det de fryser. Hvordan hadde de skrevet det? Brr. Rett frem. Ok, jeg har en her. Hør nå. To griser gikk bort over en vei. Så kom de til en putt. Begge var engstelige for å gå uti, siden ingen kunne svømme. Til slutt gikk den ene og fant fort ut at vannet bare rakk ham til rette over anklene. Da snudde han seg til den andre grisen og sa, grint. For det var sikkert de gikk så dypt. Ja, hun var veldig dypt. Karaoke Bolo kab pratikar karoge Bolo kab pratikar karoge Det er så lett å ta for gitt det du alltid har hatt. For mennesker som levde i Stavanger i en annen tid enn vår. Sult og nød. Mannedødshøsten 1349 så slanka svartedøden befolkningen i byen vår fra, ja, kanskje 500 mann til 150. Og det tok Stavanger flere århundrer å reise seg igjen. Og det er så lett å ta for gitt det du alltid har hatt. For oss som lever nå, frihet, velstand. På slutten av 1900-tallet så eksploderte Stavanger. Og byen kunne tilby en materiell trygghet som få hadde sitt magen til. Og det har vært våre rammer i så lange tid. Og det er så lett å ta for gitt det du alltid har hatt. Tilgangen til et meningsfullt fellesskap. Brød, vann, arbeid, søvn. Hender i berøring, omfavnelser, jubel. I
I år skal vi ikke gå i tog. I år skal vi ikke se på tog. Gnagsåret har vært klare på hver hel i over 300 dager. I år vil de ikke komme. Barnetoget marsjerer gjennom hjertekammer. Hjertet slår takta. Dunk, dunk, dunk. Vi skal feire nasjonen med én meters avstand, eller var det to? Vi skal feire med fem folk, fire sauer og 61 sommerfugler. En liten kattunge mjauer hvor hen du går i li og fjell og spriter potene sine. Russen sitter hjemme og tunge kysser med nasjonen med å holde reglene strengt så strengt. Bjørke er sur, for ingen ser på henne. Alle er inne i dag og koser seg i joggebukse. I år skal vi ikke gå i tog, i år skal vi ikke se på tog. Men neste år skal det flettes tår. Neste år skal det rekkes tog. Neste år skal det selges kaker. Styret og stresset og andre saker. Styret skal veie i vinden igjen. Og alle skal nyte sitt deilige gnagsår. Stryke kledet, finne flagg, finne en parkeringsplass. Neste år, med hud og hår, etter vinter kommer vår, skal vi gå i tog, skal vi se på tog. Savn kan ha et navn. Savn kan være i mange. Savn kan være sårt og vanskelig. Lengsel kan også ha et navn. Lengsel kan være i mange. Men lengsel kan også ha håp og god tro. Snart skal vi være sammen igjen. Den gode lengsel tåler alt. Da står vi her med lederen for 17. mai-komiteen, Anne-Cecilie Tekfeldt. Du er her for oss å dele ut en pris, en hurrapris. Og hva er hurraprisen for noe? Hurraprisen er en pris som 17. mai-komiteen har laget i sin tid. Vi har hatt den i flere år, og det er mange flotte lokale lag og idrettslag som har fått denne tidligere. I år så velger vi å gi hurraprisen ikke bare til en organisasjon, men til alle skolekorpsene i byen. Dette er en pris til lyden av 17. mai. Mm. Og spesielt i dag så skal vi overrekke Tasta skolekorps sitt diplom. De er 70 år i år, og det feirer vi her med korpsmusikk. Og så vil jeg si at alle korpsene da får 5000 kroner hver, og dette diplomet. Ja. Ja, da kan vi få Morten Øvrebekk til å komme frem til å motta den. Det er dirigenten. Tusen takk. Og gratulerer med dagen, og gratulerer med prisen. Tusen takk. Gratulerer så mye med dagen, alle sammen. Sesongen 2019-2020 ble en veldig spesiell sesong. Men heldigvis rakk vi å ta med oss et seriemesterskap før det ble avsluttet. Det er vi selvfølgelig veldig stolte av, og vi er veldig stolte av byen vår og alle dere som støtter oss dag inn og dag ut. Vi har stor forståelse for at sesongen måtte avsluttes når situasjonen ble som ble. Og jeg ønsker rett og slett en stor takk til alle de menneskene i frontlinjer som bekjemper pandemien på våre vegne. Uten den innsatsen hadde vi ikke klart å bekjempe den så raskt og så effektivt som vi har gjort. Det setter vi enormt pris på. Hei alle sammen, og gratulerer så mye med dagen. Av naturlige årsaker så har Oilers låget litt i dvale. Nå ser det ut som vi endelig kan begynne å tenke positivt og se fremover. Vi har en plan om å komme i gang med sesongkortsalg og andre ting, og vi gleder oss til å skape en fantastisk øyeblikk her i DNB Arena igjen, sammen med dere. Hei, hei! Hei og gratulerer med dagen! Som dere ser, dette er det levende beviset for at vi ble seriemestere i denne sesongen.
Jeg hadde gledet meg sånn til å få lov å bære den gjennom toget og vise den til dere. Og så var jeg så sikker på at vi kom til å ta bytte og hjem sånn at vi hadde to stykker å bære. Derfor har jeg også tatt på meg finstasen, den velkjente gulldressen, for det planen var nemlig å sikre denne også. Og jeg var så sikker at jeg har gått i gulldressen helt siden 12. mars. Tusen hjertelig takk! Denne kommer tilbake, skal gjennom 17. mai-toget neste år, garantert. Gratulerer med dagen, alle sammen. Men gutter, nå som vi har samlet oss og kledd oss for fint for anledningen, så er det jo lov å gå i firemannstog. Skal vi ikke ta oss en tur? Jo. Men før vi går... Gratulerer med dagen! Alt blir bra! En vinterdag, en sommerkveld ved fjord og fossevel. Fra eng og mo med furutrær. Fra havet... Gud synger årets land. Kvar heim, kvar dal og strand. Kvar mund og ny. Kjære medruss, denne russetiden har vært helt ekstraordinær. Vi står i tid som vil bli nedskrevet i historiebøkene. La meg først benytte denne anledningen til å takke russen for den gode jobben de har gjort i den felles dugnaden vi har hatt. Denne tiden av året skulle vært helt spesiell for russen. Utdeling av russakort til store og til små. Sjekke og minneskapende samkomster med russ fra hele regionen. Samkomster kunne fått muligheten til å bli kjent med mange nye folk. Russefeiringen er noe vi har gledet oss til lengre tid. Det er tid for samhold og for feiring. Feiring av at vi er ferdige med 13 års skolegang og klar for ny epoke i livet. Dessverre ble ikke feiringen helt som planlagt for 2020-russen. Da skoleåret startet, gikk alt som normalt. Kro og sammenkomster ble gjennomført som en opptrapping til 3. april, da russefeiringen skulle starte for fullt. På
På nyåret begynte vi å høre om viruset i Kina. Det var fjernt, og vi visste ikke hvordan det ville påvirke oss. Etter hvert så nådde det Europa, og i større og større grad oss. Til slutt nådde det Stavanger og nasjonen Norge. Vi var så heldige, og vi var gode, som fikk gått med bøsser i siste liten før pandemien stengte hele landet. Til tross for at pandemien satte en stopper for feiringen, har russen vært tålmodige og gode. Pandemien er noe vi, Norge og verden aldri har opplevd at den stopper for så mye, deriblant russetiden vår. For mange var landstreffet et høydepunkt i russetiden, og det er første år av 34 ganger det har blitt arrangert at det har blitt avlyst. Det er en tung beskjed for 18-19-åringer å få, som har gledet seg og sett frem til russetiden. Litt humoristisk sett virker restriksjonene i familien nesten tyngre for hyttefolket, som fikk hytteforbud. Tross alt så står jo hyttene der. Det gjør ikke russetiden vår. Jeg har vært heldig og fått lov til å lede dette årets russ. Russen er imponert stort, gjennom media og regjering. Det er ikke bare jeg som er imponert over russens tålmodighet, men også helseminister Bent Høie har uttalt seg om årets eksemplariske russ. Jeg håper og oppfordrer alle til å gjøre det beste av situasjonen. Husk å kose dere, men ikke for masse. Og ikke for tett. Gratulerer med dagen. Jeg har gått rundt her og tenkt på deg. Jeg har tenkt på alt som jeg har gjort. Jeg har gått rundt her med trygge steg. Har ikke tenkt at vi går frem for fort. For du ser meg som det alltid var stor. Og jeg ser deg som en ham hvor jeg kan finne ro. Kan du holde meg i armen? Kan du krypa inn til meg som jeg kan finne varmen nå? Kan du gjøre sånn at jeg forstår? Vise meg stå nærmere enn vi gjorde i går. Kan du se meg sammen? Se at det er bare meg, det finnes ingen annen nå. Ingen annen nå. Før det er for sent. Du trollbinder meg, ikke fanger i en eufori. Jeg kan ikke hjelpe for. Jeg vil at det skal bli oss. Før det er for sent. Du ser meg som det alltid var oss to. Og jeg ser deg som en hand hvor jeg kan finne ro. Før det er for sent. Kan du holde meg i armen? Kan du krype inn til meg som jeg kan finne varmen? Som at jeg forstår. De samme som nærmer enn vi gjorde i går. Kan du si det sammen? Si at det er bra meg. Det finnes ingen annen nå. Ingen annen nå. For det er for sent. Finns ingen, finns ingen. Det finns ingen andre nå. Det finns ingen, finns ingen. Finns ingen andre nå. Finns ingen, det finns ingen. Finns ingen. Kan du krype inn til meg som jeg kan finne varmen nå? Kan du gjøre sånn at jeg forstår? De samme står nærmere enn vi gjorde i går. Kan du si det sammen? Se at det er bare meg, det finnes ingen annen nå. Ingen annen nå.
Ja, her sitter vi og spiser pulser. Mens vi får opp blodsukker bitte litt, ja, så kan dere ta en liten titt på hva den seriøse kunst holder på med. God jul! Vi er live ifra Italia. Og jeg har med meg sidekicket mitt, Bolognese Bolomunn. Jeg er Rune Ferja, og velkommen til Passiccia! Ta vel imot deltakerne våre. Først ut har vi kål, mango, kvammen. Neste mann ut er Morten Variabel. Og minst, men ikke sist, Kristoffer Boner. Og med det fyrer vi i gang Bussy J. Første spørsmål er: hvor gammel er kong Harald? 4000. Det er dessverre feil. Han er faktisk 83 000. Helt korrekt. Da går vi videre til neste spørsmål. Morten, er du klar for et spørsmål? Ja. Poeng. Da går vi videre til spørsmål nummer 4. Hvilken dag er det i dag? 7. 7. mai. Det er dessverre feil. Det er faktisk 17. mai. Gratulerer med dagen, Sverige. Kristoffer? Ja? Du lukter vondt, og dermed er du ute av Bussy J. Ja. Da er vi kommet til den musikalske biten av Bussy J, nemlig Beat for Beat. Hvilken sang er dette? Jeg har det på tunga. Oh. Det er poeng! Og da kommer oppfølgingsspørsmålet. Hvem har skrevet Norges nasjonalsang? Bjørn Eidsvåg. Nei, det var Skrillex. Helt korrekt. Og da blir finalespørsmålet vårt brakt ut av den vakre, den eneste, Diana. Erna Solberg, Siv Jensen, Olaug Bollestad. Kyss, klapp eller klem? Det er vel ikke helt innenfor, eller? Hæ? Altså, man kan ikke drive og kysse folk på grunn av korona, du vet jo. Ja. På grunn av korona, hva for noe? Korona, du vet, pandemien, man kan ikke drive og... Du vet, det er et virus som har... Pandemivirus? Du vet jo dette! Visst dere om dette? Ja. Vel, sier dere at det er et virus her? Ja, Frikk, kan du roe deg? Om det var derfor det var ingen i kongepakken i dag? Ja, det er derfor, men herregud, kan du bare roe deg? Nå har vi... De var en halv meter ifra meg! En halv meter! Og vi står her og lager humor! Når det er en pågående krise her i verden! Dette gidder ikke! Dette gidder ikke! Vi prøver å ha det gøy! Ja, hva skal det gå utover meg? Hva skal det gå utover meg? Jeg vil at det er en pandemi her! På 17. mai må alle spise is. Sånn er det bare. Ja, det er faktisk blitt et eget punkt i de oppdaterte retningslinjene til Folkehelseinstituttet. Videre så sier de at alle barn kan få lov til å spise én is per dag resten av mai, så vil det komme videre oppdateringer etter hvert. Ja, det er en skikkelig glad nyhet for alle foreldre, det der. Kos dere med den. I årets 17. mai så arrangerer Stavanger den store isspisingskonkurransen. Hvor mange is klarer du å spise? Jep, og vi kan godt ta en titt på lederbordet. Ja, for på foreløpig tredjeplass har vi Tobias med 14 is. Vi har foreløpig Karianne med 17 på andreplass. Og på foreløpig førsteplass har vi Covid med 19 is. Du, Kristian, har jo tatt på deg smykker og skal være med i denne konkurransen. Hvor mange is går du for? Jeg går for 20. Wow,
20 is. Ja, jeg kan ikke la covid vinne med 19. Nei, det er bra. Men mens Christian spiser is, så, og jeg skal sekundere han så godt det greier, så kan jo dere ta turen innom Valensalen og høre symfoniorkestret spille andre satsen av Holbergsvitten. Er du klar, Kissa? Jeg er klar. Ferdig? Jep. Ok. Gå! Da nærmer det seg slutten av denne sendingen her. Og vi håper at dere har fått 17. mai-følelsen. Det har jeg i alle fall med. Husk at vi må synge nasjonalsangen klokka ett. Ja, ellers er det bare å kose seg i metervis. Ja, vi skulle gjerne holdt på lenge med, men vi har en brandbil å rekke.